Koronaviruset, det kom jo veldig sånn... Vi var vel litt naive her i Norge. Og jeg var jo en av dem også som ble tatt på senga. Men dagen før at skolen ble stengt, så var jeg på jobb på Lilly's Food on Wheels. Da kommer vi med den, ja. Jeg visste jo da at det her går ikke. Man satt og så på nyhetene, og man følte seg jo ganske sånn nervøs og oppgitt, og alt var bare så trist. Og da bare slo det en sånn tanke inn i hodet mitt at ok, jeg skal prøve å bare se om jeg finner et eller annet på YouTube som kan gi meg litt håp. Og da brukte jeg ikke noe sånn søking eller noe sånt. Jeg bare på TV-en så bare scrollet jeg meg ned og liksom... Og så så jeg en video som så litt sånn interessant ut med en sånn finsk dame som Ulla heter vel, fra Finland. What if this was the moment your life changed? Og hennes hovedbudskap, det var jo det at universet snakker til oss, og at det er veldig mye sånne tegn i universet. Hvis man åpner sansene og hjertet litt, så vil man se de tegnene. Quantum physicist Max Planck has said, when you change the way you look at things, the things you look at change. Men ikke så. Du, Lilianne, hva du syns om varulven din? Kjempegodt. Mm. We hold on to stories that make us small or keep us small. We even start seeing signs that support those limiting stories. Or we start seeing even bad signs. I don't recommend that. Why don't we decide right here, right now, to only see good signs? Oi, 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 du er jo bra søt. Og så står dere ved siden av hverandre. Oi. For det er sommer og sol. Planen har jo vært hele tiden at vi skal rydde og få det fint der og gjøre det koselig. Men vi har jo ikke klart å komme oss så langt enda. Men nå i disse koronatider så har vi plutselig veldig mye tid. Og ja, nå er vi i gang. Nå holder vi på å klargjøre denne sommerstua. Og pappesken skal da ned i kjelleren, er planen. Ja, det begynner i hvert fall å nærme seg nå. Og vi gleder oss veldig til å bruke det sommerhuset som vi fikk med på kjøpet når vi kjøpte huset. We're gonna
Det ser ikke ut som du har noen flue i håret. Nei, jeg tror ikke du har noen flue i. Nei, det er ingen flue i håret ditt. Jeg skjønte noe i sted. Åja. Den er i hvert fall borte nå. There are only two ways to live your life. As though nothing is a miracle, or as though everything is a miracle. Remember the law of physics? When you change the way you look at things, the things you look at change. Grunnen til, Liliana, at du og naboen deres er på hver sin side av gjerdet nå, det er på grunn av koronatider. Altså, katten tør ikke å komme over på andre siden nå, for at hun er redd for at du skal ha korona. Men jeg har ikke det. Ja, men det er jeg veldig glad for at du ikke har det. Det vet du hvorfor den også er her, Liliana? Nei. Det er for at vi mater fuglene nå. Og katten, den spiser fuglene. Jeg tror hun liker å se på det. Å, ja. Jeg har laget det helt alene. Ja. Se nå. Oi, så fint. Det er veldig bra jobba, Liliana. Helt alene. Ja. Kom inn. Fine rommet vårt. Ja. Kom. Å, så trivelig det blir her. Selvfølgelig, dette er midlertidig. Vi blir nok til å gjøre det enda finere. How much longer will you go on letting your energy sleep? Wait.